Eventyr om bokene Bruse. Tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp. Kine med kjøp på bådol. Lille bokene Bruse. Dote da. Tripp, trapp, tripp, trapp. Ja, nå er jeg. Kine gjørst. Ikke kata den. Dote da. Kine gjørst. Nei, jeg må gi bokene Bruse. Og kommer Bumse til jeg. Best av alle hodene, Ann. Jeg hadde vokst til å finne meg bygd dem. Snipp, snapp, snute. Eventyret er ute.